God kveld, god kveld. Jeg nå har igjen. Nei. Og holder på med prosjektspill og alle låtene som jeg har gitt ut de siste 10 årene. Og i dag skal jeg spille i hvert fall 2 som jeg spiller veldig sjeldent. Og 1 som jeg spiller i hvert fall litt. Jeg skal begynne med en som jeg spiller sjeldent, og den heter Stråd. Neste den jeg laget jeg til de to guttene som jeg far til, det er født i april. Så det ble veldig naturlig å dedikere låt til de to da. Det ble noe så enkelt som april. Thank you.
det var stråd. Det er så veldig artig med å reise rundt og spille konserter, at det er som regel en person som har en eller annen favorittlåte, en favorittmelodi. Og det er det både på denne strålet som spilte, det er også på den neste som jeg skal ta seg til Fjøre. Det er en person som jeg både skrevet til meg og snakket med meg om at denne låten er veldig spesiell for ham. Og det er noe ekstra kjekt når han driver med, hva skal jeg si, primærnæring til å lage musikk da. Lage musikk selv, som presenterer for et publikum. Så er det ekstra kjekt når det blir favoritter blant lytterne da. Så nå skal jeg avslutte med Fjøre. Og jeg liker meg best i Fjøre. Hvis jeg skulle ha velgt mellom Fjell og Fjøre, så hadde jeg velgt Fjøre. Så jeg avslutter med det.